heter Gine og er personlig trener. Og nå er vi på Gymila og skal inn og sjekke om det er noen som trener styrketrening i løpesko. For jeg har et bedre alternativ. Unnskyld? Ja? For jeg avbryter deg litt. Ja? Jeg ser at du hopper i løpesko. Så jeg lurte på om du hadde lyst til å prøve et skopar som er ganske mye mer stabile enn der du har på deg nå. Ok. Da har vi fått på oss de nye skoene. Ja. Kjennes det greit ut? Kjennes bra ut. Litt fastere enn de forrige. Ja, dette er jo mye mer stabil sko, så de vil passe bedre til akkurat det du holder på med nå. Å, fy fader. Nei, det funker dette her. Aldri hoppet så høyt i mitt liv.